Hallo. Da er det å drepe litt mer da, Stian. Ja, det er det. Jan Legolas og Monkormen på tur. Og ja, vi må gå an. Ja, vi er da i Spider-Man-grotta, skulle jeg si. Spider-Line. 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 Vi har vært levd i natt, ja. Hva skal du levd i natt? Hæ? Hæ? Ja, men du tror oss kjøre på med illere, Leile. Ok. Ja, vi skal ta finne blod etter en kulle. Nå, vent litt nå. Jeg har sett på... Jeg skal bare drepe en steinar, men her. Ja, drepe en steinar, det. Steinar. Sånn. Da må det bli bra. Oi, bygge opp litt spirit her, da. Sånn. Jeg trykker på fel knapp, jeg. Gjør det? Ja. Ja, nei, hvor kan det være å ta blod på det, tror jeg? Kanskje ikke en hul her. Hmm. Ja, så fann noe utfolk her nå. Ja. Vi er med meteor, så. Hallo! Da, noen folk der. Ja, det er folk sånt. Ja, men da bra kommer vi etter det her da. Hallo. Shalom. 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 Jeg lenger så har jeg vært på Shalom da, Sten. Ja, det var påska i 2016 eller noe sånt da. Ja, B&B synes jeg. Ja, gjerne noe der da. Det er sånn, det er sikkert veldig sykt artig å være opp igjen, tror jeg, ja. Men må liksom mekke utstyr og alt sånt, da. Eller har du utstyr, kanskje? Ja. Bruk dere meteorene. Skjer noe rimelig klekke, da. Jeg helt ned når den helt på. Min? Ja. This is not even my final form. Som de sier. Just rykke. Det er der, altså, ja. Ja, det er bare det der. Ja, det var... Her, Cave of the Betrayal, level 2. Ok. Vi kommer oss fremover. Oi, her var det en svær kar! Nå blir det meteor-tid, og... I wish a strike! Hilo? Ja, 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 seppelur på tur. Ingen problem. Her, det var pizza! Det er mer som pizza her, ja. Level 58! Ja, ikke det beste. Rimelig greit, ja. Skal ikke stå på det, nei. Er det bare å snurre rundt, jo? Nei, hvor kan jeg gjøre? Nei. Hæ? Jeg så syner. Så du syner og hørte høner og... Her er det, vet du. Her er blodet. Ja, faen da. Hvis den er at du bare ligger der, da, blodet. Bare la for oss det der. Ja. De har vel lagt en stand som ingen skal ha lyst til å forå for å hente, ja, vet du. Ja. Jeg tok det her, Sten. Tok opp boka, da. Ja, vel. Hvor er boka? Skjønt jo den, du. Nei. Nei, tok jeg det. Ja. Da skal vi se mat. Nei, jeg skal ikke se mat. Nei. Oi, oi, alla, ha, re, re, da, re, re. Det er hver jule kveld i Finland. I'm so good I astound myself. Fann du da når vi var nye her inn? Ja. Jeg har skuttet oss nye der. Nei. Men vi skal finne mer blod. Vi skal finne fra et vault. Ja. Das vault. Das. Jo, jeg fant den her, ja, samme. Den her... Hæ? Det er tårn her. Ja, du har tatt det. Ja. Så det er spørsmålet om det er noe inne her. Du! Ja, jeg fant den også, ja. Nei! Nei. Det var mye folk her i mest av liv. Jeg kom. Det gikk noe bra nå, da. Ok. Gulda. Feel the wrath of Ytar. Her. Der er det, vet du. Spooky, spooky. Å, kom og... Meteor. Klar. Står borte der og skyer til, da. Føler at det ventelig har vært det samme som Kun og Chan i Japan. Ja, det er en sånn... Goding, det er... Men det er mer sånn at du... Det er på en måte et kallenavn til alle. Det er en sånn felles kallenavn. Ja, men Kun og Chan og alt der er jo sånn... Legg etter... Ja, sant. At folk liksom... Ja, men...
Onige, sånn tjang, ja. Ja, men det jo liksom ikke Stian Vinkle. Jo, Stian Vinklaren. Ok, det har vært kanskje det. Hos Vinkle er det ikke, for å si det sånn. Ja. Nei, det var det rett, det er det. Ja, for svar direkte. Fan igjen! Jeg gir deg, gir deg. Jeg laser i show her da. Jævla laser her, ikke? Ja, nå det venn Solasius Unspeakable Terror. Ja, alt for deg med en meteor. Ja, ja. Healed. Ja, blod, ja. Blod. Ja. Blod til fiskekjær. Mange fesker får du deg. En fesk, du. Feskvinklaren. Ja. Pardon. Åh, treskjør goblin. Ja, token. Kom og hen. Nå, nei du. Kjem ikke unna så lett. Aaaaaah. Drept av man alle andre enn i venstre. Ja. Står bare og slår på han, ja. Jeg tror han har fått seg selv opp et hjørne her. Så når jeg bruker meteoren, da skal han spreng, da. Ja. Hukka! Nice dessur. Jævlen. Dessur? Dessur? Dressur. Hva som han fikk nå da? Den var ganske fin da. Legendary T nå? Nei. Jeg fikk meg en stav. T som er legendary, ikke sant? Nei, ikke gå fra meg da, Stian. Jo. Men vi er så treg og bare får sånn opershit hele tiden. Hva gjør jeg det? Hallo. Jeg fikk meg en ny stav, sjekke. Den er sånn... Bushy. Nå ned i skeletoll ballmater. Kommer ikke unna her igjen. Ahaha. Jeg har snakket noe annet fra deg, men sånn. Ja, jeg har vært opptatt med å ta resten av godingene her. Ja. Åh, level. Levlarn. Sinister Render. Nå! Den var noe fin. Hæ? Jeg fikk enda til toppen. Ja, men faen, Jørn! Jævlig skikkelig sverd da! Jævlig. Faen, det var tøft. Åh, ja. Klekk du nå. Kom og hen, boys. Ja, men Jørn, vi skal finne... Skal vi klekke mer neste gang? Vi skal finne blod neste gang. Ja, ok. Ha det.